Ok, vi skal gå videre i vår sending, og vi nevnte jo dette her med at vi har en slags Hall of Fame som har vært parodert i disse sendingene. Og vi tåler vel kanskje en liten reprise for å høre om de som har vært med her synes det er tungt å være med, eller om det er morsomt, så vi tar denne lille reprisen her, så skjønner du. Kunne de tenke dem statsministerposten i en ny borgerlig regjering? Ta ikke den ironiske tonen der, unge mann. Den tanken har jeg nesten aldri tenkt meg. Ja, vi er der klinkende klart, her og nå. Men de skal jo snart overta som partiformann. Hvilke saker kommer Høyre til å legge vekt på under deres ledelse? Ja, det er jo en rekke viktige saker som vi regner med å få flertall for i Stortinget. Jeg kan for eksempel nevne reklamefinansiert reklame, fritt kursfall, fri fart på våre veier, og ikke minst opphevelse av monopol og ludo. Og dessuten et nytt partisymbol. Er det noen som ser oss her nå? Ja. Ja, her har vi den ekte utgaven av Jan Prusius. Så Føre, hvordan ser du på akkurat et sånt innslag som det? Jeg synes det er veldig morsomt, og jeg tror han var svinaktig god også. For jeg ergret meg nøyaktig over de samme tingene jeg så han, som da, når jeg ser meg selv på TV. Sier du det? Så hva er det for noe? Ja, jeg blir jo veldig engasjert altså, og deltar liksom med hele meg og kroppen og alt sammen. Og det gjelder jo å være rolig og verdig når man er på TV, ikke sant? Ja, det hender jo. Og det har jeg store vanskeligheter med. Ja, men har det for akkurat nå sitter vi akkurat som du holder på å slå ihjel kollega. Ja, det er ikke tilsiktet. Nei, det er ikke tilsiktet i dag.